God kväll och välkomna till en dryg halvtimme. Politiet Stavanger pågrep i går kväll fyra människor misstänkt för att driva med olovliga radiosändningar. Sändningarna som pågick i hela går förstyrdes bland annat instrumenten på skolan. Och så tillåter jag mig att be hans majestät kongen om att företa den officiella öppningen av de fasta programmen i fjärrsynet i Norge. Jag är glad för att kunna vara till stede här på fjärrsynsstudio. På YouTube finns det en rad olika typer av videor. Någon är goda, någon är dåliga, någon är optimistiska, någon är pessimistiska. Och så har du den här rara grejen som heter kaffebloggen som ligger mitt in emellan. Som i alla fall inte ger dig något hopp för framtiden, för man har inte något hopp för framtiden. Man kommer tro det kommer att gå rätt till helvete, det hela. Så hvis du vill ha optimistiska video, så är du på fel kanal. Men är det inte några sådana rosa grejer då? Livet är inte rosenrött. I Santa Fe heller. Ska vi ta en tur över dammen och se på det. Långt där väst vid Santa Fe. Hej, bloggare. Här kommer vädret. Jag är tillbaka där jag var igår för att se på utvecklingen i löpande natten och det ser jo nok så likt ut. Ser ut som det brenner sånn noenlunde i det samme området. Man har heldigvis ikke hatt vind. Så det er jo det som får disse her brennene til å plutselig bli veldig svære. Nå er det røyk i hele dalen. Det er ganske ubehagelig. Åh. Så en går og hoster her. Ja, det er ikke noe særlig tess. Så det blir alt her for i dag. Hold dere koronafri. Vi snakkes. Det dreier seg om innsikt og teknikk og om et fremtidsrettet blikk. Dette verket skulle ha vært framført ved en konsert i Oslo for 14 dager siden. Konserten ble avlyst fordi musikerne ikke ville spille dette verket. Det er altså denne episoden, for å bruke et mildt uttrykk, som for så vidt er det aktuelle utgangspunktet for denne diskusjonen. Det holder man da også på med en stund. Norheim, vil de kunne anvende dette blåseinstrumentet på en hittil ny og ukjent måte, hvis de fikk det hende? Attention, attention, red alert, red alert. Where's the sun? Fucking sun, where's the sun? God morgen, her er været fra San Miguel, eller rettere sagt La Mata-stranden, i dag også. Ja, det er 23 grader om natten, og skal være 31 på dagen. Det kommer til å være sol i dag, i går var det overskyet. Så på søndag blir det jo noe regn litt, forstod jeg. Så. Ellers så er det litt mer bølger i dag enn hva det var sist gang jeg var her, så jeg får ikke gjort noe særlig. Men jeg får nå sitte her og gå litt i vatten. Og slipe ned tetene litt. Jo da, så er det det. Ok.
Nei, det var jævlig bra det der med Galicia-øl og vi drakk i går. Det ble så unge av det, så det var helt fantastisk. Jeg skal få merke det i dag på scenen for anledning til å filme litt. Ha en riktig god dag. Hei, hei. Nordheim, vil de kunne anvende dette blåseinstrumentet på en hittil ny og ukjent måte, hvis de fikk det hende? I går hadde dette sekshodertrollet 60-årsjubileum for TV-sendinger i Norge. De drev med litt historieforfalskning. De sendte ikke det utdraget som jeg startet kaffebloggen med. Nei, de snakket om åpningen til kongen, og så klippte de inn langt ute, der han begynte å snakke litt flytende. Jeg synes det der er historieforfalskning. Og de prøver jo å fremstille NRK som at det var folk som hadde peiling. Det er en som avslørte, han heter forbrukerinspektøren. Og vi skal se når han, ikke sant, de hadde noen så forferdelig dårlige sendinger at det var noen som til og med kalte det for en katastrofe. Det er et sak som tross alt endte bra for alle, unntatt NRKs journalister. Det er altså snakk om et kapra bulgarsk fly som på vei til Gardermoen der etter planen skal lande om en knapp halvtime. Da et kapra fly skulle lande på Gardermoen i 1996, var heldigvis NRKs sitt beste team på jobb. Vi hadde to erfarne nyhetsankere. TVs mest hardbakke journalist, NRKs fremtidige nyhetsredaktør, samt det som senere skulle bli en av NRKs mest kjente gravejournalister. Ja, det var alt om kapringa i denne omgangen. Du slipper dessverre ikke unna så lett. For i ekstra sendinger begynte ting å skje. Hadde kapra bulgarske flyet landet på Gardermoen? Altså, ingenting skjedde på Gardermoen, men det meste skjedde i NRKs nyhetssending. Da har vi klar, Stein Bjøntegård, reporter på Gardermoen, og hva er det siste du kan fortelle om denne dramatiske flykapringen? Da har jeg kontakt med vår reporter på Gardermoen, Håkon Haugsbø. Vær så god. Nå må snart noe virke. Politimester Asbjørn Gran, hva er det første du gjør når flyet nå lander? Å, Jesus. Ja, vi har litt problemer med teknikken. Det er sånne ting som skjer. Rapportene vi har fått fra Bulgaria i dag er at han har vært svært nervøs. Ja, der ble reporteren vår på Gardermoen vekk igjen. Og når du ikke tror at mer kan gå galt? Da skal vi tilbake til Gardermoen og flykapringen der ute. Og kollega, hvem du nå måtte være, hva er det siste du vet der ute? Er det nesten ingen aktivitet der oppe nå? Hører du meg, Håkon Haugsbø? Er det nesten ingen aktivitet som du kan spore der oppe nå? Nei, det er åpenbart at vi har ikke så små kommunikasjonsproblemer med Gardermoen. Klokka 9 var det vaktskifte, og to NRK-ringrever stod klar til å ta over strappen. Og jeg setter rett over til kollega Hans-Wilhelm Steinfeld på Gardermoen. Ja, produsenten er der. Fikk ingen lyd. Nei. Jeg hører ikke regien, dette er en skandale. Ja, beklager det utbruddet der. Mens vi fikser feilen får vi se et av NRKs mest populære programmer. Thank you.
fantastisk. NRKs lørdagsunderholdning på sitt aller, aller beste. Ja, vi gleder oss jo en hel uke til å se disse her lekende akrobatene. Det er fredag, så vidt jeg vet. Jeg husker ikke at Ove sa noe om det, men... Han sa i hvert fall at det var snart helg i går, så... Jeg satser på det. Jeg får gjerne si velkommen til kaffebloggen hvis jeg har glemt det. Det er vel en viss mulighet for at jeg klippte vekk det klippet hvor jeg sa velkommen. Det skjer jo av og til, for du ombestemmer deg. Ja. Finn ut at det passer ikke sammen med de andre klippene. Jeg tenkte å lage en veldig kort kaffeblogg i dag. I hvert fall en med lite arbeid i. Men jeg må jo få med kommentarene til La SV styre oljefondet, så er vi snart kvitt det hele. Knut han mener at vi skal slåss så lenge vi har leveren i oss. Ja. Det Estrella Galicia-ølet. Ove skriver at han husker ikke navnet, men det heter altså Estrella Galicia-ølet. Er rene ungdomskilden. Du så oppvakt ung ut i ansiktet ditt i dagens blogg, det vil si altså gårsdagens blogg. Jo, kanskje det, kanskje det. Du vet, oppe hos Paco, der kan du mer slappe av litt. Det er litt sånn, det føles relativt sikkert ut å sitte oppe hos Paco. Jeg mener at Kari bør styre oljefondet. Du vet, Kari og oljefondet. Ja, jeg synes det hørtes ut som like dårlig idé som noe annet, liksom. Brannen til Knut skyldes at Brann har nye trener. Ja, men det er sånn med Brann at det kan slukkes med vann. Har du en slange på taket, så kan du spyle hele fotballaget lengre tilbake. Bare hør hva Frode Rønli synger i dagens sluttekster. Kanskje jeg skulle begynt å lage litt lengre sluttekster, så ikke alt bare blir sort, men det betyr vel ingenting, for det er ikke noen som leser sluttekster uansett eller det da. Stavanger, de får varsel om tormenta, altså tordenvær da, jeg får det på spansk. Uværet nærmer seg, sier Dagbladet. Ordføreren i Vestvågøy ber flere tusen gå i karantene. Ja, det er jo veldig bra. Du vet, Lofoten, de var jo så sugne på å ha mest mulig turister. De gleder seg til turistene. Jeg går ut ifra at det er en øy som ligger på Lofoten, i Lofoten. Ja. Kompis om Nordtug kan trenge profesjonell hjelp. Ja. Noen er funnet døde ved Månefossen, det er jo trist. De har blitt enige om barnesmitte, FHI og helsedirektoratet. Men jeg vet ikke helt hvem de har blitt enige med for. Det er jo noen av de som mener at barn er smittebærere i andre land. Det var nye skrekktall fra USA, og så er ytterligere 9 smittet etter hurtigruten. Det bringer vel totalen opp i... Jeg husker ikke, det var ganske mange. Ganske mange. Nei, skal vi slutte her og så holde på med sånne koronafunn ved Sørlandet sykehus Arendal vekker internasjonal oppsikt. Ja, det kunne jo vært interessant å sette litt mer om, men ja, jeg har ikke tid til det nå. For vi skal ut og redde en bar, og vi tenkte å få laste opp denne kaffebloggen før vi går ut og redder baren. Så i går så dreit jeg faktisk i hele NRK sitt 60-årsjubileum for TV. Men
Ja, for at man var ute hadde det kjekt i stedet for. Kom tilbake i går kveld og lastet jeg ned disse her elementene som jeg nå har sett et par av. Jeg skal ikke se litt til. Kanskje et av historiens dårligste direktesendinger. Altså, vi hadde mange rare direktesendinger på ETV. Vi hadde Radio Lanternen direkte, og vi hadde TV Rysk direkte, og vi hadde Julestuen. Og ja, det... Men vi gjorde det aldri så dårlig som dette. Nei, det er ikke alt NRK har presentert som helgeunderholdning som kvalifiserer som helgeunderholdning. Det er Tryvann for, vet du. Eksempelvis et heltprogram en lørdagskveld dedikert til feiringen av et TV-tårn. Seerne burde ant fare på ferde allerede da de hørte saksofonversjonen av I Just Called to Say I Love You. En fare ytterligere bekreftet av programlederens sjokkgule genser. Vi ønsker velkommen til fødselsdagskalas. Egil Teige slapp å lede programmet alene. Ved si side hadde han Televerkets generaldirektør. Ikke sant, generaldirektør Kjell Holder? Jo, i høy grad. Hensikten med programmet var delvis å imponere seerne med hvor langt den teknologiske utviklingen var kommet. Nå skal det komme et innslag, så vidt jeg forstår, fra Buenos Aires. I starten sa jeg at jeg skulle fokusere på pinlige øyeblikk i NRK-historien. Hallo, Håkon Børde. Kan du høre meg? Er du på plass? Så, da klarer du sikkert å gjette hva som skjer. Ja, dersom Håkon Børde kan høre meg nå, kan han det? Nei, han hører meg ikke. Skal vi gjøre et nytt forsøk på å oppnå lydkontakt med Håkon Børde i Buenos Aires? Bildekontakt har vi jo, det ser vi. Nå snakker Håkon Børde til meg. Til slutt fikk de kontakt med Håkon Børde. Ja? Ja, nå hører jeg deg. Som hadde Ditta melde fra Buenos Aires. Ja. Det er et fødselsdagsselskap dette for Tryvannstårnet. Men for meg er det naturlig å fortelle dere at det er enda en fødselsdag i dag. På Haugenstua sitter min eldre tante foran fjernsynapparatet sitt og feirer fødselsdagen sin, og jeg tar meg frihet til å gratulere faste Margit hjertelig med dagen. Lars Nilsson, hva vil dere spille til 25 år gamle Tryvannstårnet og 79 år gamle faste Margit? Vi vil gjerne spille et stykke som heter Det Fiesta de San Benito. Vær så god, Lars Nilsson og Mark Hama. Så dermed fikk faste Margit sin hyllest gjennom søramerikansk panflytemusikk, framført via en støyete satellittlinje. Bedre lykke neste gang. Det var i hvert fall et eksperiment. Men dette var bare starten på en serie bizarre innslag denne lørdagskvelden. Information. Det var flere sanger sentrert rundt telekommunikasjon. Gud, amor er for så vidt erstattet med en satellitt. Når det er noe å ordne. Høyt her opp i tårnet. På et tidspunkt flyttet en fokus fra Tryvannstårnet over til en omformestasjon på Nordmøre. Ja, dette er da den offisielle åpning av Hafsås omformeren. Så jeg vil gjerne på vegne av Televerk og NRK gratulere folk i Hafsås med dette, og håpe de får mye glede av det i tiden fremover. Vi skal markere begivenheten ved å spille og synge Vi gratulerer-sangen. Nå skal jeg gjøre et forsøk på å sette orkestret i gang. Til slutt avrunder en programmet med en syngende NRK-korrespondent. Ok, da skal vi anrope Marit Kristensen i Moskva. Marit, kan du høre meg? Ja da, det kan jeg, Egil. Lys og anger ifra sommeren fikk nå meg. NRK, med kjempestore budsjetter
Og voldsomt store budsjetter. Manglet ikke på penger der i gården. Jeg tror vi har kommet til vredens, nei hva jeg sier, verdens ende, holdt jo nei, slutten på video. Kaffebloggens ende, går det an å si det skikkelig her? Ja, kaffebloggens ende. Men vi skal jo spille Stavanger Ensemble helt til slutt da, med en sang om Bergen og hvordan du kan gjøre med brann. Men før det så får vi jo se på været, skal vi ikke det? Værmessig så er det faktisk meldt overskyet vær her i dag, men skyfritt er det ikke, men akkurat å kalle det overskyet ville jeg nesten sagt at var en overdrivelse. Temperaturen passerer 30 med en plass mellom 2 og 3 grader i dag. Planen er å gå og redde en bar. Det får ikke dere være med på. Her ja, det er slutt på kaffe i bloggen. Er det forresten noen som har lyst på en sykkel? En sykkel til 100-årsdagen. Jeg har en koronafri dag. NRK er 60 år. Skal vi ikke gi en 100-årsgave? Kan du fortelle oss litt grann av det du har opplevd i livet ditt? Gippe, er det ifra da jeg var liten da? Ja, gjerne det. Jaha, jeg vokste opp i en fattig dungel. Så jeg levde mest av tillåk og epler og slikt da. Altså, epler mener du da poteter? Ja. Ja. Var det mange unger hjemme hos dere da? Var det mange unger hjemme hos dere? Var det mange barn? Nei, ja, jeg har hatt med 3, ja. Ikke det? Vi har tatt med en gave til deg. Her kommer presangen din. Vi leste nemlig i avisa at du ønsket deg en sykkel. Ja. Er det riktig det? Nei, jeg tror ikke. Men du kan bare selge den eller gjøre akkurat hva du vil med den. I alle fall så er det med hjertelige gratulasjoner på 100-årsdagen. Denne skal du få. Bergen går de så elige, nede i byen og sniger. Hun kjøper brems og poser med slips, og er rasket og priserne stiger. En investeringsløs uten liga. I Bergen der folk går høyeller, sender handelsmenn opp sine feller. Og fanger det gips, mens de lukker med chips og hermetiske frikadeller. Så faen ikke gode heller. I Bergen, hvis Bergen ser inn og så i Bergen så kommer det kvinner. De er store og små og kan komme og gå. De er hjertelige eller venner. De blir eldre som året beskriver. Bergen by, det har de pale. Det er en fisk uten hår og hale. Han ligner helst på filet, så vidt vi kan se. Men det er jo heller ikke gale. Bare de ikke smale. Bergen er brandfotballage, og det har sitt bedre dage. For det er sånn med brand, kan slukke andre vann. Har du en slange på taget, kan du spyle deg lengre tilbake. I Bergen finnes Bergen til det nå, så er Bergen sykdommen på kvinner. De er store og små, kan komme og gå. De er giftige kvinner, men de når. De blir eldre som årene sniger. Bergen har folk gå i byen, summer ut og paraplyer. Der spilene er en del av skjelettet, og nå finner ikke noe som rimer. Så det er like greit, jeg besvimer.
fattet vedtak på å legge ned en næring. If you don't have any art, you're pretty much lost.